Sy fast den knappen med fire hull, og da skal tråden, det skal åtte tråd gjennom hvert hull. Siden vi sier med dobbelt tråd, så blir det, skal du ta nål gjennom fire ganger i hvert hull. Først begynner du med ett kryss inn på skrå. Pass at trådene er jevnt strammet, og så syr du så lite som mulig gjennom stoffet. Bare et lite område. Så strammer du begge trådene forsiktig. Opp og ta neste kryss. Og så forsøker du å sy gjennom stoffet på samme sted som første gang. Pass på at begge trådene blir strammet. Det er klart å sy sånn at trådene samler seg på ett sted og ikke rundt omkring i hele området. Så tar jeg nål alle, under alle de tverrgående trådene som allerede er der, gjennom, inni løkken, og lager en knute. Det gjør jeg et par ganger. Så tar jeg nål inni de to knutene jeg nettopp lagde. Så på tvers av de knutene, tråd den ut, lager en løkke, strammer, tar nål av og klipper den løse tråden.